Bruk tegningen til å finne de stedene du skal merke. Bruk merkefarge. Merk opp alle stedene som skal risses. Husk også på hjørnene. Bruk rissefoten. Riss senterlinja. Riss også opp merkene på synet. Her kan du også bruke linjal. Når du skal finne vinkelen i midten, må du merke ut ifra senteret. Bruk en gradevinkel for å få 45 grader. Sjekk at merkene er riktig i forhold til tegningen. Hvis du må bytte blad på baugfylla, må du huske at du får pila på baugfylbladet peker forover. Stram godt til. Når du skal begynne å sage, støtter du sagbladet med fingeren og lager et lite merke før du sager. Du må huske på å sage rett ned. Vær nøye med dette. Når du skal skjære bort hjørnet, må du feste arbeidsstykket i skruestikka sånn at du skjærer rett ned. Fil ned til strekene som du har risset. Vær nøye. Sjekk resultatet.